Kjelsås gjør det vanskelig for oss igjen, de, Nico. Ja, det er... Det virker som de er litt mer påskrudd enn oss, rett og slett. Det er, så det er ikke noen unnskyldning på at vi var for dårlige i dag. Vi møtte ikke opp, så... Der ser man, det er ikke nivåen i norsk fotball, det er ikke større enn sånn at man møter man ikke opp, så får man smekk. Er det noe positivt å ta med seg herfra, eller er det bare å legge det i glemmeboka? Nei, det positive er at vi får oss en leksjon om hvordan man skal spille fotball, at vi må hjem og trene. Så det er positivt at vi skjønner at vi må trene. Så da er vi tilbake på Nadderud, og så får vi trene godt, for det vi leverer til nå er ikke godt nok. Så. Men ja, det er fortsatt tidlig, så man skal ikke grave oss helt ned, men man ser at vi har noen steg å ta i løpet av vinteren før det braker løs i april. Dra ut til Spania neste fredag, og får de to neste matchene der. Hva må vi jobbe med? Nei, alt. Det er, nei da. Men det blir bra å komme seg ned til Spania. Få samlet gruppa litt der nede, få noen gode treningsdager der nede, og få to gøye kamper mot to utlandske motstandere der nede. Så det kan bli gøy og spennende, så vi gleder oss i den turen, så får vi brette opp armene og jobbe hardt frem til det.